Hallo, hallo folkens. Dette er Tigersager, og velkommen til utfordringsvideoen. I dag så skal dere få kommentere på denne videoen. En utfordring dere ønsker jeg skal gjennomføre. Dette må være en utfordring som jeg kan gjennomføre her jeg sitter nå. Så for eksempel å stå på beina utenfor i stua mi, det funker ikke, fordi jeg har ikke noe... Eller jeg har ikke noen folk som kan filme for meg, men det er ting som jeg skal gjøre her. For eksempel å spise et eller annet drit, eller et eller annet som dere kan komme på. Så hvis dette her er en greie som dere liker, så vil jeg gjøre dette her kanskje hver uke. Og da vil jeg ta cirka en, ja, 5 utfordringer per gang. Så folkens, ta så rett og slett gi meg en utfordring. Og så vil jeg plukke ut de utfordringene som jeg mener er de beste og de mest kreative. Ja. Kom med forslag, og så ønsker jeg meg selv god bedring. Ha det bra.